Allt dette är av Gud, han som vid Kristus försona oss med sig och gav oss försoning till nästa. Det var Gud som i Kristus försona vära med sig, så han icke tillräknar dig missgärningarna dära. Och han tilltrudde oss ore om försoninga. Så är vi nu sändebåd för Kristus. Och det är Gud själv som förmanar genom oss. Vi ber på Kristi vägnar. Låt dig försona med Gud. Han som icke visste av synd, har han gjort till synd för oss, så vi ska bli rättfärdige för Gud i han. Slik lyder Herrens ord. Och vi syng, det är liv i att se på det Golgata kors. Det är liv i att se på det Golgata kors. Ja, just nu är det liv och för dig. Och synder, så kom då till ham och bli frälst. Se på ham som tog straffen på sig. Se, se, se. Det är liv i att se på det Golgata kors. Ja, just nu är det liv och för dig. Vårt uppdrag är att gå ut och säga till människa att du är försona med Gud. Han tillräknar dig inte längre missgärningarna dina. Och så kan någon säga, ja, men jag likar inte dig. Jag likar inte Åge Samuelsen eller Jörn Strand. Nej, men det betyder ingenting. Om det är någon som ringer dig ifrån Norsk Tipping och säger att du har vunnit 10 miljoner på lotto, är du då så upptatt av om du likar han som ringer till dig i telefon? Nej, du tek emot lottogevinsten själv om han som ringer inte är din favorit. Slik må du tänka om mig och andra kristna också. Den första texten idag ifrån Israels folke i örkenen som vi hade på söndagsskolegudstjänsten, rikelig och brett dramatiserat. Den ger oss en möjlighet till att förstå vad försoning är. Och det är många begrepp i Bibelen, och ofta så har vi olika ord för den samma tingen i olika översättningar. För like står det i en god översättning. Och Jesus själv träcker linken ifrån öjdemarka och kopparslangen till sig själv som skulle hänga på Golgata korset. Det var ett frampejk mot det som skulle komma. Folket, de klagde och freste mot Gud och mot Moses. De var onde, ulydige, vantruande. Och så skedde det ett brott mellan dig och Gud. Förhållet fick en skade. Och så öppnade de upp för att det kunde komma slanga in i lejren, bite dig, skade dig, och många av dig döde också, står det i historia. Och då angrade de, omvände sig. Alltså de angrade på den vägen de hade gått på, klagevägen. Och så gick de till Moses och sa det som det var. Vi har syndat då vi klagde till dig och till Gud. Kan du be för oss, Moses, som han hade gjort många gånger för? Och han är ju också ett bilde på denne Jesus, mellan man, mellan Gud och människa. Och Moses gick upp på fjället åter en gång och bad om nåde för folket. Och så fick han besked av Gud. Lag dig en slange. Häng han upp. Alla som ser han skall få leva. Och så vet vi att det är ett bilde på den synda som blev lagt på Jesus. Det var motgifta
og se på slangen som hadde skapt disse problemene for dem, og skapt disse dødsfallene og sykdommen. Og når de så på slangen, så ble de forsonet med Gud. De reparerte det forholdet som hadde blitt ødelagt, og så gikk de videre. Likeens med Adam og Eva, på veggen av hele menneskeslekta, så ble de beten, frista, forgifta, også av en slange. Har Gud virkelig sagt? Og så fell de, og de fell djupt. Den heilage ande flytta ut, de døde åndeleg. Det blei et skilje mellom dei og Gud, dei blei fiende av Gud, og kjeruba vokta vegen tilbake til paradis. Og så står det både i det gamle og det nye testamentet, alle forvill, ikkje en einaste gjorde det rette. Alle menneske har synda og står uten ære for Gud. Og denne vegen var stengt fram til det kunne komme ein og reparere dette øydelagte forholdet. Og botemiddelet, soninga for at forsoninga kunne skje, det var at Gud sjøl trådte ned fra himmelen. Gud blei menneske, og så tok han vår straff. Han blei hengt opp på eit tre. Han som ikkje visste av synd, blei gjort til synd for oss. For at vi skulle bli slik som han var, så blei han slik som oss var. Vi bytta plass. Han fikk vera si synd på seg, og mi og di. Og så fikk vi hans rettferdighet. Og når far såg ned på krossen der Jesus hang, så såg han slangen, for han var tildekt med alle våre synder. Og da står det at det behager Gud å knuse han. Knuse synda, sørge for at straffa ble utført en gang for alle. Og når oppgjøret, offeret hadde skjedd, soninga hadde skjedd, da kunne der komme ei forsoning. Først da kunne uvennskapet, fiendskapet til Gud bli reparert, og vi kunne igjen bli venner med Gud. Og så er det noen som ikke liker at vi snakker om at mennesket er syndig. At det er et skilje mellom oss og Gud, og at Gud ikke tåler synd. Men dette budskapet, det går ikke av moten. Og du kan tenke sånn, din verdi, den er høy. Den står ikke i kontrast til at vi alle synder står uten ære for Gud. Din verdi avgjørast av verdien til den som er villig til å dø for deg. Jeg vet ikke om det står i Bibelen, men det var et ord jeg fikk i går, og det stemmer overens med Bibelen. Din verdi blir avgjort av verdien til den som er villig til å dø for deg. Og hvem var det som døde for deg? Det var han som var størst av alle. Når Gud ga oss det beste han hadde i Kristus Jesus, hvordan kan han annet enn å gi oss alt godt med han? Han har allerede gitt oss det beste. Og da sier han på en måte at vi har samme verdi som Jesus. Din verdi, et menneskes verdi, har mer verdi enn alt det skapte som finnes i universet, som du kan se med det blotte øyet og med alle slags teleskoper. Din verdi overgår langt dette. Han så oss da vi var et lite barn i mors liv. Ja, allerede før verdens grunnvoll var lagt, så han oss tegna i begge Guds hender. Så ikke tvil på din verdi. Men for å se han slik som han er, så ser vi samtidig oss at han henger der på grunn av oss, for oss, slik at vi kan bli forsona. Den måtte ei soning til. Og den som lever og tror på meg, skal aldri i evighet dø, sier Jesus. Soning gjør det som er nødvendig for at forsoninga kan skje, for at Gud og menneske igjen skal kunne bli venner. Og på gresk så står det katalasso. Og det kan også oversettes med forlike, og sikkert mange andre ord, og betegner en forandring fra fiendskap til vennskap. Det er altså forsoning. Fiendskap til vennskap. Romerne 5:10. For mens vi ennå var Guds fiender, blei vi forsona
med ham ved hans sønns død. Han døde for oss mens vi enda var syndere. Og så skal vi gå ut og si dette. Dine synder har Jesus tatt straffa for. Han har allereie tilgitt deg. Nå kan du komme og ta imot det som er ferdig. Det er fullbrakt. Og det er ikke å stå med en hammer og slå folk i hovedet. Det er et godt budskap, evangeliet. Så står det videre, tilgi oss vår skyld, slik vi tilgir våre skyldnere. For av og til må det være forsoning mellom mennesket også. Men de syndene du har gjort mot din neste, Jesus døde for det også, og det din neste har gjort mot deg, han døde for det også på korsets tre. Det er ikke noen synde som har blitt begått her på jorda som ikke var med opp på korsets tre, en gang for alle. Det skjedde i tid og rom, samtidig var han lammet som ble slakta før verdens grunnvoll ble lagt. Og derfor kan vi tilgi andre mennesker slik Gud tilgir oss. Og jeg tror tanken i Bibelen er at når våre hjertes øyne virkelig blir åpna, og vi virkelig ser hvor mye vi skylder, at vi tenker ikke bare, ja, Hitler og Stalin og disse grusomme folka i fengselet. Nei, når til og med de vi ser på det beste iblant oss, og jeg er ikke blant deg altså, men den flotteste bestemora du kan tenke deg, til og med deg er det en avgrunn mellom Gud og menneske. Og når vi ser hva Gud har gjort for oss, alt han har tilgitt oss, når vi ser det på korset, så blir det lett å tilgi det lille andre har gjort imot oss. Så det soninger som Gud gjorde, er også grunnlaget for forsoning mellom mennesker. Og dersom vi sanner våre synder, er han trufast og rettferdig og renser oss fra all urettferd. Dette sier vi nesten hver gang i gudstjenesta, og sikkert flere ganger i løpet av veka. Og om du tilgir den din neste på bakgrunn av Golgata-verket, så er du fri. Og så får det være opp til din neste om han vil ta imot. Om du har gjort noe vondt mot din neste, og du har bedt han om tilgivning, og Gud om tilgivning, så er du tilgitt, selv om han ikke vil tilgi, så får det være opp til han om han vil bli fri. For dette handler om Golgata-verket. Forsoninga skjedde der alle synder mellom Gud og menneske, og mellom menneske og menneske ble tatt med opp på treet. Fiendskapet ble borte. Og så er det et bilde til, den bortkomne sønn. Der har du et dobbelt bilde mellom Gud og menneske og mellom menneske. Han fikk arven, så reiste han langt bort ifra Gud, slik vi mennesker kom på avstand fra Gud. Og der levde han et liv som faren ikke hadde likt hvis han visste alt han hadde gjort. Heldigvis så havna han blant grisene lågast mulig nede. Og når på en måte han hadde nådd botten, kom han til seg selv. Og det er litt flott med de mennesker som når botten, i stedet for pent og pyntelig. Jeg vet ikke om sikkert noen her som har sett Exit, en TV-program på NRK, noen av disse ungdommene på bakerste benk. Jeg anbefaler ikke andre å se den. Men der ser du noen som enda, de gjør alt det gale du kan tenke, men de enda ikke nådd botten fordi de har penger. Men når jeg gikk i Oslos gate, så så jeg de som hadde nått botten. Lå ute på gata, og de så ut som verre enn zombier og døde dyr. Så ille var det. Og når han lå blant grisene, så kom han til seg selv og sa, til og med leigekarene hjemme hos far hadde bedre enn meg. Jeg vil gå hjem til far og si, far, jeg har syndet mot himmelen og mot deg. Måtte jeg bare få være som en leigekar. Og så gikk han på vei hjem, og så gjentok han denne synsvedkjenningen for seg selv. Han øvde seg på synsvedkjenningen. Og så når han kom hjem, så står faren allerede med åpne armer og speider etter han. Og så heller han rundt han. Han tilgir sønnen før han rekker å si et eneste ord. Så sann er Gud, så nådig og barmhjertig, bare et lite vink, bare en liten øyneblunk ifra oss, er nok til at han ser, å ja, de går mot meg, og så er han der og fanger oss. Til og med før vi rekker å komme fram med vår synsbekjenning. For han ser bare et skritt, en retning i rett retning,
så tek han det i positiv forstand. Og så blir ikke han bare leigekar, men han blir som en son. Alle de som tok imot han, gav han rett til å verte Guds barn. Og vi har fått barnekårets ånd, den heilage ande, som roper Abba far. Og det glede i himmelen når en synder vender om og kjem heim. Og vende om betyr bare at vi går i motsatt retning enn der vi gikk før. Vi gikk bort fra Gud, og nå beveger vi oss mot Gud. Det er omvending. Snu 180 grader om. Og så har vi fått denne forsoningstjenesten. Og så må vi øve oss med å bruke ord som mennesker forstår. Gå ut og fortelle deg alt det Jesus har gjort. Evangeliet. At han elsker oss så høyt. Men at vi har kommet på avstand. Men han har gjort det som er nødvendig for at vi skal kunne ta imot han. Se og lev. Det er liv i å se på det Golgata kors. Der er løsninga på alle våre problem. I Jesu navn. Amen.